synes Norge ingen setter pris på at innvandrere gjør litteratur på norsk. Feil opp på 2005, vi begynte med Henrik Ibsen-pris. Først vi har gitt Henrik Ibsen-pris, det er en forfatter fra Pakistan, han var her. Han heter Karl Elias. Han er en poet på Punjabi og Urdu. På 2006, vi sender til Litteraturforening, de har delt ut Ibsen-pris i Pakistan Lahore, en som heter Tanvir Zahur. Så 2011, vi har gitt Ibsen-pris til en stor forfatter fra Pakistan, han var her på dette salen, han heter Abdeslam Amjad. Og 2013, vi har gitt Ibsen-pris til en fra Tyrkia, han heter Halil Dokar. Vi hadde 13. september, vi hadde program på Litteraturhuset. Så siden 2009, så har vi program sånn at en norsk forfatter kommer og har gitt foredrag. Vi tenkte med Thorvald Stein, 2011, og så Justin Gardner. Og så Tove Nilsen og Jo Michelet. Og i dag har vi med stor glede Thomas her, han skal gi foredrag. Men jeg vil gjerne si noen ord på min erfaring i Norge. Jeg har vært i Norge 38 år. Når jeg kom til Norge, jeg var 18 år, i dag er jeg 58 år. Og jeg mener, og skjul i 38 år, det jeg opplevde i Norge, norske samfunn, norske politikere, de vil ikke at vi skal integrere et norsk samfunn. Personlig, jeg synes det lettere å være pakistaner i Norge enn å være norsk pakistaner. Jeg vil gjerne gi et eksempel på den boka der. Hvor kommer du fra? Den er på norsk. Min forlag, Korrefon, har sendt den boka til Aftenposten, Dagbladet, VG, gamle Arbeiderblad, Utrop, alle norske aviser. NRK1, NRK2, TV2, TV3 og andre medier. Men de sier du passer ikke i norsk samfunn. Og jeg har vært i Norge 38 år. Og jeg er norsk statsborger siden 1984. Og jeg skjønner ikke. Derfor sier jeg det lettere å være pakistaner i Norge enn å være norsk pakistaner. Jeg behøver ikke si mange ord. Jeg vil gjerne be Thomas Eriksen komme hit og si foredrag. Jeg håper dere forstår oss. Vi norske, vi ønsker å overleve i Norge. Og vi vil gjerne integrere norsk samfunn. Barnebarnet vår, de kommer til å fortsette i Norge. Det ikke vei tilbake til Pakistan eller hjemme. Så jeg håper dere forstår vår situasjon. Hvis noen vil ønske hva jeg mener, hvordan jeg tenker, så han kan lese denne boka her. Det heter Hvor kommer du fra? Olof Forlag har utgitt denne boka her. Takk for det. Thomas, vær så god.